låta kom. I høst så er det blitt mye, mye verre. Da har mistinga økt med ca. 82%, så nå rakner det totalt. I dag har jeg vært på hittegods på NSB og hentet en kortmappe. Og inni der så lå halve livet mitt, så det har jeg vært og hentet i dag. Og så har jeg mistet et par sko. I dag har jeg finnet en ting, og i morgen kommer jeg til å sikkert miste noe. De går jo liksom hånd i hånd.